Vi lever i en urolig verden. Hver eneste dag byr på en tilsynelatende endeløs strøm av menneskelig lidelse. Fra naturens katastrofer til de som skapes av mennesket selv. Men hva med hverdagens katastrofer som ikke blir til overskrifter? Familier fanget i skilsmissens tumult. Elever som ikke klarer seg på skolen. Folk som kjemper med problemer på arbeidet eller familiemedlemmer som slåss med stoffavhengighetens håpløshet. Uansett katastrofen, stor eller liten, er det noen som er der for å hjelpe. Noen som har mot, engasjement og viten til å gå ut og gjøre noe med det. Det er de frivillige prestene i Scientology. Etablert av L. Ron Hubbard i 1976, er de frivillige prestene en verdensomspennende bevegelse med mer enn 200 000 medlemmer. De er aktive i over 120 land, forbundet gjennom et globalt nettverk av grupper, og er i dag jordens største nødhjelpsstyrke. Når katastrofen inntreffer, er de frivillige prestene blant de første til å ankomme og de siste til å forlate stedet. I løpet av minutter etter at World Trade Center-katastrofen inntraff, var de frivillige prestene på stedet og gikk i gang med å støtte redningsmannskapet døgnet rundt. Måneder av målrettet service fra over 800 frivillige prester fikk anerkjennelse fra sivile ledere og priser fra New Yorks politi og brandvesen. Da tsunamier desimerte Thailand, Sri Lanka, Indonesia og India, mobiliserte hundrevis av frivillige prester fra 26 nasjoner sine styrker. Hjalp de som var i størst nød og grunnet antallet som ble rammet. Utdannet de alle og enhver, fra muslimske geistlige til buddhistmunker i frivillige presters teknologi. I alt ble 50 000 utdannet, hvilket brakte hjelp til nesten en halv million. Da orkanen Katrina rammet New Orleans og Mississippis golfkyst, kom 900 frivillige prester til unnsetning. De leverte livsviktig utstyr over ødelagte veier, bemannet vesentlige tilfluktssteder, organiserte legehjelp, kjørte logistikk for den føderale krisetjenesten, og før det var over ble de overrakt medaljer for eksemplarisk tjeneste fra luftvåpnets styrker. Og da et 7,0 stort jordskjelv nesten totalskadet Haiti, mobiliserte frivillige prester charterfly og brakte nødhjelpsforsyninger. Hundrevis av legepersonale og frivillige presters nødhjelpsteam fra New York, Los Angeles og Miami. Da de ankom, gikk de i gang med å organisere, hjelpe og utdanne andre døgnet rundt i månedsvis. Alt dette kulminerte i en permanent frivillig preststasjon, som nå yter hjelp og stabilitet til de som gjenoppbygger Haiti, med over 5000 lokale frivillige prester som nå er kjent av over 1 million haitianere som håpets gule lyn. Fra et vulkanutbrudd i Kongo og de verste oversvømmelser i Indias historie, til det altødeleggende pakistanske jordskjelv og syklonen Larrys ødeleggelse i Queensland. I Peru, Ukraina, Mosambik, Italia, Taiwan, Japan og USA. Hvor som helst det var behov for hjelp, var de frivillige prestene på pletten. De arbeider skulder til skulder med lokale og internasjonale organisasjoner. Anerkjent som partnere til lokale Røde Kors-avdelinger rundt om i verden, slår de seg sammen med og underviser Røde Kors-medarbeidere og frivillige i verktøyene til Scientologis frivillige prester. Uansett hvilken krise det dreier seg om, hva enn behovet blant katastrofehjelppersonalet er, så er de frivillige prestene utdannet til å gjøre noe med det, og er kjent over alt som de som får tingene gjort. Men frivillige prester venter ikke bare på at katastrofer skal skje. De arbeider aktivt med å forebygge mot dem ved å bringe deres hjelp inn i nabolag og lokalsamfunn med omreisende frivillige presterkavalkader. I større byer på 5 kontinenter arbeider de frivillige prestene for å yte den nødvendige hjelpen til lokalsamfunnet, og samarbeider således med lokale borgergrupper og embetsmenn. De frivillige presters kavalkade kommer med positive forandringer til tusenvis av byer, og utdanner titusenvis i å hjelpe andre, mens de selv direkte hjelper adskillige millioner. Så er det de frivillige presters goodwill-turné som drister seg ut til fjerntliggende områder. Disse omfatter den sørlige stillehavsturnéen på Fiji, Samoa og Cook Islands for trening i katastrofehjelp til havnepolitiet, byenes politi og de kommunale sikkerhetsfolk.
I India var det til Mysore og Kolkata-regionene med store seminarer til hele provinsavdelinger, hvilket brakte hjelp til 26 000 hjelp. Det var den transsibirske turnéen til det østlige Russland som dekket omkring 11 000 kilometer over de russiske steppene og hjalp mer enn 59 000. Og til Afrika, hvor den krysset kontinentets nørtøftige zoner med landsbyer og misjonsutposter i Zambia, Botswana og Namibia og ytet hjelp til mer enn 60 000. Og enda lenger ut er ekstrem pionerturnéene som bringer hjelp til jordens mest avsides steder. Turen til Australias nordlige land fløy eller reiste med karavane over 4000 kilometer og besøkte en av de eldste kulturer på jorden. Reisen gjennom Vestafrika brakte de frivillige prestene gjennom Kamerun og Ghanas høyland og over savannen til Burkina Faso, hvor de hjalp mer enn 11000 landsbyboere. Og i det de begynte fra Peru med en frivillige presters elvebåt, seilte Amazonas-turnéen i det sentrale Sør-Amerika mer enn 4000 kilometer, og ga hjelp til ikke færre enn 28000 mennesker fra Amazonlandet. Og hvis det å reise til verdens ende, gjør de frivillige presters virtuelle kavalkade-teknologien tilgjengelig bokstavlig talt overalt, 24 timer i døgnet. Den gir kurser online i alle 19 kapitler av Scientology-håndboken, og inkluderer filmer som illustrerer de fundamentale prinsippene i hvert av dem. Legg det hele sammen, og bare i det siste 10 år har frivillige prester gitt 14 millioner timer med hjelp i 122 nasjoner og til over 10 millioner mennesker. Frivillige prester står parat, klare til å hjelpe hvem som helst av en hvilken som helst trosretning. De lukker ikke øynene for smerten, ondskapen og urettferdigheten i tilværelsen. I det titusener slutter seg til den verdensomspennende kampanjen, arbeider frivillige prester målrettet på å bringe orden, vennlighet og anstendighet til enhver, hvor som helst og når som helst. Uansett behovet, en frivillig prest kan gjøre noe med det.